sa dere hadde bygget ut. Ja, eller litt her. Vi har byttet sånt kjøkken over her før. Så det veldig fint med disse høye vinduene, altså. På bakom dagen som jeg har fylt opp. Jeg er så flott. Dyrer og jeg spiller. Oppholder alt i stand. Og Kjetil gutten som sitter her, han en kose mann. Vi sitter i et møte. Åja, ja, men det gøy. Hei. Hvem hun? Nei, altså dette Hilde Vik Einarsen, hun da direktør i God Mat Norge. Ja, ja, ja. Einarsen, du ikke slekt med en som heter Torger Einarsen? I Arsenikkveien på Alna? Nei, jeg tror ikke det. Ja, onkelen min, skjønner du? Ja, ja, ja. Dere bare lignet litt. Åja, så hyggelig da. Ja. Han tidligere rusavhengig. Ja. Bodde på gata? Uansett, Kjetil. Hvis det blir aktuelt å fusjonere de to kantinene våre... Hva betyr fusjonere? Slå sammen. Ja. Så har jeg tatt med noen smaksprøver av den mest populære påleggstypen vår. Ja, smak og lukt og nyt og kos deg. Hva synes du? Nydelig. Åh, synes du det så hyggelig? Det min egen hvitløksmarinerte andepaté. Fantastisk. Åh, fy faen for noe ditt. Kjempegodt. Det var helt nydelig. Ja, jeg synes ikke det var noe godt. Det var kjempegodt. Det var helt nydelig. Ja, men jeg må få lov til det å synes at andepatta hennes vond. Hun var sikkert sur. Sur andepatta?